Tom, det blir 3-1 mot Avaldsnes. Hva dommen? Dommen? Nei, det smaker jo godt det. Det har jo vært litt stang ut en periode hvor vi ikke helt har klart å avgjøre kampene til vår fordel. Så dette oppleves jo i grunnen som både litt fortjent og bra, fordi at jeg synes at vi presterer en OK plusskamp. Det er ikke noe toppkamp av oss det her heller, men vi skårer på sjanser i dag, og vi er gode til å egentlig diktere kampbildet litt. Og det gir oss jo noen fordeler da. Hadde vi blitt med på det Hawaii-kjøret som Avaldsnes legger opp til, så er ikke det noe gunstig for oss. Så det at jentene løser det med å kunne ta vare på ballen i perioder, det er kjempeviktig. Det er jo, hva skal jeg si, det er en Runa Lillegård da, som har slitt litt med utdelingen i noen matcher. Og så får hun da to muligheter å score på begge to. Er det noe spesielt man har jobbet med? Nei, jeg velger å se litt annerledes på det. Jeg tenker at vi kommer til mye sjanser, mye på grunn av at Rune har de ferdighetene hun har. Og en gang så kommer det til å løsne, og det gjorde det i dag. Og Rune er en spiller som har hatt progresjon helt ifra i desember når jeg kom til nå. Og det, nå begynner det på en måte å se ut som den Rune jeg har hørt om. Det er veldig bra for oss og Runa. Det så ut som når kampen ble satt i gang her, så det ut som et heltent lag. Og det var, man tar jo 2-0 forholdsvis tidlig i hvert fall i forhold til det vi er vant til. Er det en spesiell inngang, eller er det bare at man gjør det man alltid pleier å gjøre? Nei, vi hadde en inngang i dag som egentlig er litt annerledes enn Klepp-kampen, fordi at i Klepp-kampen så baserer egentlig kampen seg mest på hva vi gjør. I denne kampen så er vi er nødt til å ta litt høyde for at Avaldsnes er så direkte som de er, og har den frontlinja som de har, med bakrom og i det hele tatt, sånn at vi er på en måte nødt til å sørge for at vi får et kampbilde hvor vi vinner dueller og andre baller, sånn at ikke det er Avaldsnes får den i sin bane da. For hvis Avaldsnes vinner andre ballene, så hadde kampbildet vært helt annerledes. Og der synes jeg Julie Gashi og Gode da, som oftest er i de andre ballsituasjonene, vinner dem nesten hver eneste gang, og det gjør jo at vi får det kampbildet vi vil. Så det, for oss så var det ok, defensivt, duell, andre ball, utrolig viktig. Mens i eget spill så vet vi at vi er veldig gode egentlig i eget spill. Så fortsett å tro på det og gjør de tingene vi skal, så vet vi at vi kommer til å bryte dem ned til slutt. Men derfor måtte vi ta den defensive inngangen også. Ja. Hvis vi skal se litt fremover, så er det nå 2 uker spillepause? 3? Vi har jo rigget oss til en 3-ukers pause, og ikke det. Etter cup-tapet. Så da skal vi bort til Nadderud og møte Stabæk i det som kan bli en nøkkelkamp, i hvert fall for Stabæk sin del. Hvordan ser du på den perioden frem til det og den kampen? Nei, jeg synes jo det er litt kjedelig at vi har 3 uker fri da. Først og fremst. Jeg liker jo den rytmen med trening, kamp, trening, kamp, trening, kamp. Nå blir det mye trening, og det er landslagsoppdrag, og det gjør at det er en del jenter borte. Så vi går en litt sånn annerledes treningsperiode i møte, men vi legger jo press på de lagene under oss selvfølgelig, ved at vi begynner å plukke poeng. Og Stabæk er jo ikke noe enkelt lag å bryte ned det, så det blir en vanskelig kamp. Altså alle lagene sliter jo med å bryte ned Stabæk, så det er nok en tøff kamp om 3 poeng. Ja.
Og så har vi fått en sånn tabellnabo nå, i Avaldsnes. Ja. Skal vi ha en, som en liten målsetning å komme over de, eller? Ja, det kan du få lov til. Jeg har ikke vært så god til å se på den tabellen egentlig, for det ikke så viktig for meg nå, men jeg synes at for meg så handler det om at vi skal gjenskape gode prestasjoner, og den progresjon som i prestasjon nå, den særdeles god, og det gir oss poeng da. Så når vi får poeng så havner vi lenger opp. Og hvis vi forbi Avaldsnes så det helt greit. Det forbi Klepp og Stabæk og Kolbotn så det også helt greit. Gratulerer med tre meget sterke og deilige poeng. Takk, i like måte.